Hallo. Nå tenkte jeg skulle vise innkjøpene fra onsdagen, da jeg var i byen. Først jeg kjøpte, det var dette smykket her, på Hennes & Mauritz, som var på salg for 10 kroner. Veldig fint. Og så kjøpte jeg en sånn her søt kattekjole med sånn her kattemønster. Veldig søtt. Og den kostet 199. Og så kjøpte jeg denne kjolen her, på Hennes & Mauritz også. Og den kostet 99. Jeg skal kanskje bruke den på nyttårsballet. Vel, kanskje. Og så en sånn her slags kjole, tunika, jeg vet ikke helt. På Hennes & Mauritz. For 100 kroner, tror jeg. Så det ble sånn her 400 kroner for de kjolene og smykket. Ja, det var det. Ha det!